Nå har dere fått testet forhånden litt. Hvordan var turen over fjellet? Nei, det var litt grått i dag, men det er veldig fine forhold, og jeg tror det kan bli veldig fint med litt lettere vær på lørdag. Hvordan kjennes det nå et par dager før årets Birkebeinerrenn? Nei, det kjennes bra. Jeg tror jeg i god form, så jeg har fått staka litt og gått litt lange skiren, så tror jeg er bedre forberedt nå enn jeg har vært tidligere. Og du vant jo Holmenkollen. Hvordan har det vært å holde formen siden seieren? Nei, jeg har jo blitt veldig motivert av den seieren, så jeg synes jeg har fått trent bra, og det tror jeg at formen skal være bra. Hvordan var egentlig opplevelsen i Holmenkollen? Nei, det var veldig stort. Det var jo min første verdenscupseier, så det var veldig stort, og hadde mye familie og venner til stede, og veldig moro å få den dagen i Holmenkollen. Har du satt deg noen mål for lørdagen? Jeg håper å være en av de som kjemper om seieren i Birken. Jeg tror det er ganske mange som kan vinne det, men jeg håper virkelig at jeg er en av de som er med helt til finishen. Og til slutt, hvem tror du blir den største utfordrer? Nei, det har jo vært en som har markert seg som en veldig vanskelig mann å slå i Andreas Nygaard, så jeg vil nok trekke frem han som den som er den aller vanskeligste å slå. Tusen takk!